di. Halloisen folkens, og velkommen til episode 3 av Venninna di. Ja da. Jeg vil bare vise den her veldig raskt. Det er dama i resepsjonen her på Rubicon som er laget av 300 og et eller annet ark med make-up Malin Venninna di logoen på i ei stjerne. Så den har fått gullplassen der. Bare sånn at jeg klarer det. Tusen takk til resepsjonsdama på Rubicon. Men nå må jeg bare sette i gang og spille igjen, fordi Sandra Lyng, som er dagens venninne, kommer veldig snart. Ser dere meg? Ja. Liten kaffetår før vi begynner. Skylle ned med litt vann. Og der er vi good, tror jeg. Ups. Venninna di. Halloisen, folkens! Og hjertelig velkommen skal dere være, kjære venninner og venner, til denne gode, varme, litt svette armkroken til venninna di, Makeup Malin. Halloi! Ja, folkens, da var det dags igjen da, episode 3, og det går jo så det suser på iTunes. Jeg må si at jeg blir litt stolt, altså. Den ligger og tromfer på førsteplassen, både støtt og både stadig. Og hva skal han si, ligger der med disse store folka, sånn som Anne Katt og disse her Tusvik og Tønne, og altså, plutselig ble venninna og vår skådd en del av det. Er ikke det litt rann stilig, folkens? Apropos skådden og venninnegjengen vår, kan ikke dere ta oss og fortsette å sende inn forslag? Vi har fått inn noen, men jeg føler at her trenger vi litt mer engasjement på hva skådden skal hete. Så send gjerne forslag inn på Instagram på venninna di. Bare send det på DM. Det funker som rakkeren på forslag. Jeg har fått inn liksom sånn Powerpuff Girls og venninna di-gjengen. Og så var det noe sånn der Prima Queen, eller ja, litt forskjellig. Men her er det bare å fortsette å foreslå, tenker jeg, så er vi good. Ja, i dag så kommer vi til å få besøk av et nytt medlem som skal innlemmes i gjengen. Og i dag så er det artisten selv, Sandra Lyng. Hun heter egentlig Sandra Lyng Haugen, men jeg tror bare har kuttet Haugen. Det kan vi godt spørre om hvorfor hun har gjort, men jeg tipper at det er en sånn der artistisk greie. Alle skal liksom ha kortere navn om dagen. Kanskje jeg også burde bytte navn til Malin N. Sånn som Astrid S, liksom. Malin N. Malin N. V. Jeg vet ikke. Nei. Jeg tror jeg bare holder meg til hele landet mitt ned. Foreløpig. Men ok, vi er nødt til å bare gasse på i sendingen. Og det første vi skal gjøre, det er å snakke litt om fuck yeah moments. Der. Ja, der er det. Fuck yeah. Ja da, teknikken sitter ikke helt enda. Den gjør ikke det, men hva gjør vel det? Det fuck yeah moments kan vi ta likevel. Ja. Ok. Ja, hver uke så forteller jeg jo dere om mine fuck yeah moments, og dere forteller deres. Og nå tror jeg vi har fått inn med teskje hva et fuck yeah moment er. Jeg har skjønt at dere har forstått konseptet, fordi det renner inn på Instagram fuck yeah moments fra dere. Og dere, fy fader, hvor mye gøy dere gjør, og hvor snille dere er, og det er helt prima opplegg. Men nå har jeg lyst til å først fortelle litt om mitt fuck yeah moment denne uka. Og denne uka så har det egentlig skjedd et par ting. Først, altså, jeg vet jeg bare skal holde meg til igjen, men jeg klarer ikke å dy meg. Jeg er bare nødt til å si det som skjedde i går kveld. Og det var at jeg nådde 10.000 abonnenter på YouTube! Jeg holdt på å si Facebook, det er ikke så interessant, men på YouTube! Er det ikke fantastisk? Herregud, det er så jævla kult. Ikke har det gått et år engang, og jeg har 10.000 abos. Det er like mange som i Holmestrand by, der jeg kommer fra. Det er helt psyko. Herregud, og kult. Men fuck yeah momentet som jeg faktisk har lyst til å snakke mer om, som på en måte ikke er sånn sjelskritt med noe jeg har gjort for andre. Så jeg og Erlend forrige dagen,
Vi gikk hjem fra byen etter at vi hadde vært på sånn stand-up show. Tenkte vi, fader, vi tusler gjennom Slottsparken. Fordi det er greit å tusle gjennom Slottsparken når man går sammen. Helst ikke gjør det alene, jenter. Men når jeg gikk sammen med Erlend, tenkte jeg at dette er trygt. Så tuslet vi oppover og koset oss, og så ser vi det fjerne, sånn mørk skygge. Og vi bare, herregud, se på det her borte, og det ser ut som et lik. Og fniser og ler, og så når vi kommer nærmere, så bare, nei, men helvete, det er jo en jente. Det ligger en bevisstløs jente i et blomsterbedd i Slottsparken, helt mutters alene midt på natta. Og vi bare, å herregud, hjelp. Jeg løper bort, og jeg bare prøver å liksom slå henne på kinnene, og bare sånn, hallo, hallo, går det bra, hallo, går det bra? Og prøvde å sjekke pulsen, og jeg merket at hun var varm, at hun pustet sånn forsiktig. Og, men hun hadde liksom øya åpne, det var jævlig freaky greier. Men hun klarte til slutt å liksom riste henne til liv, da. Og hun våkner opp og er helt, sånn, helt ut av seg, og prøver å løpe fra, og så mister alle tingene sine. Og vi bare, nei, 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 vent, vent, vi er her for å hjelpe deg. Prøvde å gi henne litt grann jellybean-brus, sånn blå brus og alt mulig. Hun trodde sikkert vi var helt gæren, men vi prøvde bare å hjelpe henne. Men det endte altså med at hun mistet telefonen, så Erlend stod holdt rundt henne og passet på henne og ga henne varme klemmer, mens jeg ringte da til den siste hun hadde ringt på telefonen sin. Takk Gud at hun ikke hadde sånn der kode på telefonen sin. Så jeg fikk da ringt til hennes siste venninne som jeg så hun hadde ringt for sånn en halvtime, time siden. Og fikk fortalt at hun ligger her i et bedd i Slottsparken, må komme og hjelpe henne. Så til slutt så kom hun faktisk og hentet henne. Det tok jævlig lang tid, vi holdt på i flere timer altså. Men vi fikk altså, hva skal man si, gjenforent de to, så hun kom seg trygt hjem. Så det er vårt faktisk, meg og Erlend, kjæresten min, sitt fuck yeah moment denne uka. Boom! Er det ikke bra? Nå tenker jeg at vi må ta oss og fyre løs et par fuck yeah moments fra lytterne. Jeg har fått inn et par, altså jeg har fått inn mange mer enn et par, men jeg har plukket ut et par som jeg tenker er, som jeg synes er dritbra. Her har vi fått en fra Bitchfeld. Fuck yeah moment. Var i byen med noen venner her om dagen, og det gikk en veldig pen jente forbi. Han ene kompisen min synes hun var fin, så han plystret på henne sånn her. Regner jeg med. Hun så veldig flau ut og gikk videre, så jeg bestemte meg for å ta saken i egne hender, siden catcalling ikke er innenfor. Helt enig med deg. Jeg sa til han, du vet at du er en jente og ikke en hund, eller? Og han ble dritflau. Fuck yeah, jeg har spredt kunnskap om at kvinner ikke er seksuelle objekter. Haha, følte meg veldig feminist nå. Det der synes jeg var kjempebra, Bitchfeld. Bra jobba, fuck yeah. Stå opp for kvinner. Det er bra. Så jeg har fått inn et til her fra 99's Tea Party. 99's Tea Party, jeg vet ikke. Her er det. Fuck yeah moment. Jeg var på vei hjem. Jeg så en gammel dame som sleit med posene sine. Jeg gikk bort og hjalp henne med dem. Jeg gikk inn, og så hjalp jeg henne med vasking og rydding. Og senere satt vi og skravlet hele kvelden. Herregud, og hyggelig. Jeg synes det er så koselig med folk som gjør hyggelige ting for eldre. Jeg tror det bare er fordi at jeg selv også har en veldig sånn forkjærlighet for eldre. Jeg elsker å henge ut med gamle folk, det er det beste jeg vet. Nå lever jo ikke oldefaren min lenger, rest in peace. Men vi var liksom BFFs helt til han døde. Fy faen, det er så gøy med gamle folk. Så det oppfordrer jeg nok en gang flere folk til å henge med eldre. De har mye, mye bra, mye godt å si. Men vet du hva, folkens? Nå har vi vel kommet dit at det er på tide å fiske inn godeste Sandra i studio her. Så hold inn, ja! Ja, det var on time, fordi Sandra skal komme om 2 minutter, så det her bare gikk jo så det synes jeg. Vi ses snart. Jeg har sett da. Hei! Hei, så veldig koselig å møte. Ja, i like måte. Men du, når er det du kommer ut med ny... Nei, nå lukker det. Ja. Skal du ha på sånn der på ansiktet? Da er det bare å trykke... Hei, Malin! Hei, Sandra! Hva gjør vi? Vi spiller en podcast! Ny episode av Venninna di! Så gøy! Yay! Nå snapper jeg også. Sandra is in the house. Endelig. Hei, Sandra! Heia! Hei! Er vi klare? Ja. Ja. Bra.
Er Marte og de er de? Hva? Er Marte i Ante er de? Dine menn? Din manager? Nei. Det er Laila, hun som er akkurat som filmet her. Laila er så fin og sånn. Jeg vet det. Nydelig. Laila er min manager, og det er så stas. Hun er så flink til å ordne, og hun er bare, det er sånn chop chop. Jeg rekker ikke å tenke hva jeg trenger før hun bare... Ja, det er sånn, herregud. Har du snytepapir? Nei, men det kan vi fikse. Må du snytes? Trenger du å snytes? Hold linja, jeg skal finne til deg. Tusen takk. Voilà. Tusen takk. Så fint bilde av det. Å ja, var du hos meg på YouTube? Ja. Ja, takk. Og så elsker jeg... Jeg elsker virkelig den. Den serien som du er med i. Å ja, jeg mot meg? Ja. Ja, følger du med? Ja. Åh, så bra. Jeg synes det er så fantastisk. Ja. At du deler, ja. Men det er... Vi har akkurat det samme greier, for å si det sånn. Ja, ikke sant? Det er et styr. Det er slitsomt. Ja. Det er det. Sorry. Bare gjør det du må, du. Absolutt, her inne er alt lov. Nå er vi på venninnerommet. Ja, da drar man truser til ræva. Ja, da gjør man alt man trenger å gjøre. Må du prompe, så gjør du det. Det er helt lov her inne. Litt tett rom da, til. Jeg vet det. Ja, litt tett. Ja. Litt tett. Ikke gjør det. Ja, ok. Men vi sparer deg tett på det. Ja. Ok, ja, men da bare kjører vi. Da bare begynner jeg å rekke nå, og så gønner vi. Bim. Hallo, Sandra Lyng, velkommen! Ja. Går det bra? Det går super. Ja, så bra! Du, vi har jo akkurat snakket her i gjengen om fuck yeah moments. Ja. Og jeg lurer veldig på, hva er liksom ditt siste fuck yeah moment, Sandra? Det er helt klart det at jeg ganske impulsivt bestilte meg en tur til Los Angeles. Og avtalte med en kompis av meg som jeg har kjent i mange år, som er kjempeflink produsent, at Eva kommer over. Vi jobber sammen en uke i strekk. Jeg er overnatta i studio. Og så bare gjorde vi mange låter på kort tid, og kom jeg hjem med en pakke på 5 sanger. Yay! Dritbra! High five! Dritbra! Det var så gøy, det var så deilig å bare være super kreativ i en uke i strekk, og så var det så fint vær. Så satt vi og skrev musikk i sola. Åh, var det nå nylig, eller? Ja, forrige uka. Var det det? Å herregud, du var ikke på der Coachella? Odd, herlighet, det var jo Coachella, og jeg hadde faktisk mulighet til å dra dit, men jeg prioriterte recording. Ikke sant. Good girl. Alt jeg vil gjøre, det er viktigst da. Ja, ikke sant. Det er sånn jeg føler også med YouTube. Det er sånn, jeg må bare prioritere det. Ja. Altid. Ja, men det er det viktigste i livet på en måte. Det er liksom det beste jeg har, hvis du skjønner. Ja, det er min drøm, og da kommer det alltid først. Ikke sant. Du, nå kommer du til å få en liten blast i trynet. Er du klar for det? Ok. Jeg trodde det skulle være verre. Vet du hva det var? Det var, det jeg prøvde å si, det var mums-alarmen som gikk. Mums! Og mums er godteri. Når det er noe som smaker godt, da er det mums. Ja. Så nå er vi på en måte inne på godteritema. Jeg henter fra mitt favorittgodteri her. Vær så god. Oi. For å være ærlig. Den har stått siden første episode, så det er litt hardere. Ikke like ferskt som vanlig. Men vi har noe av det samme, kjære. Jeg tok jo meg litt hardere. Åh, kan jeg gjette? Kan jeg gjette? Du har altså en godtepose med deg. Det er smågodt, som jeg skjønner. Ja. Jeg har liksom på følelsen at du er en krokodilljente. Woo! Ja! Dritbra, kan jeg få den. Er den fersk? Ja, den er fersk. Åh, deilig. Mye bedre enn mine. 70-tallet. Åh, det er de pismerkene. Pismerker! Og så er det de her. Åh, de er gode. Det er de der vannmelon-lakrisene. Mums! Ja, og så er det de putene. De rosa putene? Ja. Det man burde gjøre er at man blander, man skviser de putene, legger oppå en sånn her... Pismerke? Pismerke. Oi, du lager en slags sandwich? Ja, og krokodille oppå der igjen. Og så innimellom så putter du litt colaflasker og sånn.
Og da blir det en deilig sandwich. Åh, dæven! Jeg har aldri prøvd å spise det før. Kan jeg smake på sandwichen din? Hvorfor jeg ikke? Ok, så dette er en sandwich med pismerke, pute, cola og Haribo cola, beste cola, og svart krokodille. Here it goes. Nå er jeg ikke papp hele kjappen, kanskje. Det var hardt. Jeg har aldri spist masse smågodt samtidig. Jeg pleier å liksom velge en og en bit, veldig sånn forsiktig. Ja. Men det her er smakseksplosjon. Tungene de bare koser seg. Det her var... Herregud, alle sammen. Ta tipset til, til Sandra her. Det var faktisk dritgodt. Godt i sandwich. Godt i sandwich. Og så glemte jeg den. Au. Ja, men vi kan spise den etterpå. Ok, det blir dessert da. Det blir dessert. Mums. Yes. Men herregud, da hadde jeg faktisk rett da. Du har en krokodillejente. Men er du... Veldig, jeg ser du hadde svart der. Pleier du bare å velge svart? Nei. For det er jo jeg, skjønner jeg egentlig. Jeg liker egentlig begge to. Ja. Men svarten er kanskje best, ja. Den er det. Ja. Den er det, når du begynner å liksom... Ja. Hvis du begynner å bite av bare det svarte. Ja, det gjør jeg også. Ja! Da er den svarte helt klart best. Og så spiser vi den under etterpå. Ja. Ja. Men du, Sandra, jeg lurer på en ting. Har du på en måte alltid, for nå føler jeg liksom at når du sitter her nå, så har du et ganske sånn avslappet forhold til godteri og koser deg, på en måte. Ja. Har du kanskje litt før? Det blir litt mye. Ja, men er ikke det bra da? Ja. Jo. Man skal kose deg. Ja, man skal kose deg. Men jeg bare tenker sånn, har du alltid hatt et like anstrengt forhold til, eller har du hatt et like avslappet? Der, ja. Der røpet jeg meg. Ja, der røpet jeg. Ja, du brukte jo ordet anstrengt ja. til godteri og usunne ting og sånn. Det hadde jeg jo tidligere, men jeg har jo gått ut i media med at jeg hadde spiseforstyrret av bulimi i mange år. Men det jeg tror som har blitt misforstått, det at noen trodde at jeg gjorde det for å... slank med, eller at det unngikk godteri og sånt, men det var jo egentlig helt motsatt. Ja. Det var det at jeg hadde vondt inni meg, og da brukte jeg sukker og mat som trøstespising, og så bare, det gikk det for langt. Jeg begynte å kaste opp maten min, dessverre, sånn at jeg bare kunne, sånn at det ble plass til ny, sånn at jeg kan fortsette med... Det var jo det som man kallet det bulimi, men det var vel egentlig overspising som var mitt problem. Det var det at jeg prøvde å trøste meg selv og gjemme de vonde følelsene og tankene med mat. Ja. Jeg kan liksom noen ganger kjenne meg igjen i det, at jeg bruker mat, men jeg kan bruke mat på en måte til begge deler, på en måte. Eller til alle anledninger kan mat funke, hvis du skjønner. Det er jo når du kjeder det. Når du kjeder deg, når du er lei deg, når du er glad, skal du feire med mat. Når du koser, ja. Ikke sant? Det er alltid. Men jeg har jo, og det her, det synes jeg liksom, har jeg tenkt på at jeg hadde lyst til å si til deg også. Fordi jeg har kjent på den følelsen veldig mange ganger, egentlig helt frem til den dag i dag. At når, altså det er så fælt å si det også til noen som på en måte har slitt med spiseforstyrrelser. Men jeg har ofte tenkt at når jeg har følt meg for tjukk, eller følt meg sånn, så er det sånn, åh, jeg skulle bare ønske jeg hadde en spiseforstyrrelse. Det har jeg tenkt veldig mye. Og det skammer jeg meg litt over at jeg tenker, for jeg vet jo på en måte at det er veldig alvorlig. Men samtidig så er det på en måte sånn, jeg har hatt sånn et ønske om å få det. Fordi da, akkurat som at da skulle ting bli bedre. Hva vil du si på en måte til jenter som kanskje tenker akkurat det samme da? Jeg har bare liksom ikke hatt en selvdisciplin, at jeg har faktisk ikke klart det. Klart å få spise? Wow, ja, det gjør meg frustrert for barna og oppgitt og lei meg. Fordi en spiseforstyrrelse er jo helt jævlig. Det tar kontroll over hele livet ditt. Man går glipp av fine hendelser, man går glipp av å henge med venner. Man går glipp av alt, sånn som jeg leste boka, eller jeg driver å lese noen boka til Linnea Myhre, Kjære. Ja, det er lest. Hun snakket om det, akkurat samme at hun har fått spørsmål om det. Og da sier hun det, men vil du virkelig velge bort livet ditt? Og alt av glede, for at alt som står i hodet ditt, da er jo rutiner og når er neste måltid, og alt man tenker på er mat. Ja, for meg så var det ikke kropp og utseende. Nei. Det var bare
Men jeg gikk jo hele tiden og tenkte på når kan jeg spise igjen, kanskje jeg burde vente 2 timer med å være. Ja. Det ødelegger, og det kastet bort 9 år av livet mitt. Ja. Det gjorde at jeg gikk jo gjennom så mye gøy fra jeg var 16. Jeg fikk oppleve drømmen min, og i den perioden så klarte jeg ikke glede meg over det. Jeg hadde konsert, og så overspiste, og så kastet opp. Ja. Hver eneste dag. Ja. Det var helt forferdelig, for jeg gikk glipp av de gode tingene og det fine i livet. Jeg gikk glipp av å henge med venner for å kunne... Ja, det er bare helt forferdelig. Det er noe man aldri skal ønske seg. Fordi da har man ikke peiling på hvor fælt det er. Ja, men det er sånn som du sier da, jeg har også lest boka til Linnea, og når du, den kan jeg anbefale alle dere å lese der ute, jenter. Men da får man jo et lite innblikk i hvor forferdelig det er å være så styrt. Og det som jeg skjønner også nå, som du forklarer, er at det tar fullstendig kontroll over livet ditt da. Mm. Og det er så synd å høre at du ikke har liksom gledet deg over de fine tingene du har opplevd da. Når det skjedde, på en måte, underveis. Jeg har jo alltid elsket musikk, for det var det som redda meg. Også ut av spiserstillelsen, men... Ja, fordi er du frisk i dag? Ja, det vil jeg si. Yay! Jeg har det. Det ble jeg da jeg var 23, jeg klarte å komme videre. Og nå har jeg det kjempefint, og har... Men hva var det på noe som gjorde vendepunktet da? Hva var det som på en måte fikk deg til bare for faen nå? Jeg skal jo ikke lyge og si at jeg aldri kjenner på det i tunge perioder. For det har jo vært en måte for meg å takle mange ting på. Så den tankegangen vil alltid sitte der og komme tilbake når man har det skikt. Men... Jeg har det egentlig veldig fint, og jeg bare bestemte meg for at dette skal ikke ta kontroll over livet mitt lenger. Det, jeg kastet bort livet på det. Det er så trist. Det er så mange jenter som gjør det, og jeg har lyst til å gråte helt hjerteskjærende og tenke på noe som det du sa da. Jeg vet at det er sikkert andre som tenker det sånn. Ja, ikke sant? Og som bare ikke skjønner... Det gjør vondt. Det er akkurat samme som noen skulle ha sagt. Og jeg skulle ønske jeg kunne ha angst. For det hadde vært sånn. Å, herregud, ja. Det treffer jo meg veldig. Ja, det er ingen som vil ønske det. Det er akkurat det samme. Ja. Og det tar kontroll over ditt liv. Etter at jeg har sett på Jeg mot meg. Ja. Jeg synes det er en fantastisk serie. Hvor du er veldig åpen om sånne ting. Ja. Det er jo aldri noe man vil ønske seg. Det er akkurat samme som man ville sagt det. Og da vet du hvor fælt det er, hvor jeg tar kontroll. Ja, det er forfælt. Hvor man ikke går og møter venner, hvor man ikke klarer å jobbe. Hvor alt hindrer det. Ja, og det er så altoppslukende da. Ja. Det er på en måte det eneste livet dreier seg om. Det er forferdelig, og man føler jo også, jeg vet ikke hvordan det var med deg, men jeg følte altså at liksom, livet bare liksom gikk forbi. Du ser alle andre bare liksom utvikle seg, og de får til ting, mens jeg bare sitter. Og de smiler, og de har Instagram-bilder hvor de har det så bra. Åh, de koser seg! Så er det bare sånn, her sitter jeg liksom. Akkurat det samme er det med... Åh, for faen. Pluss at det som er med spiseforstyrrelse, det er at man også utvikler angst. Og andre psykiske... Altså, jeg vil ikke si psykiske lidelser av det, men det kommer så mye mer. For man får angst for å spise for mye. Det er så fælt, så det håper jeg at jeg ikke hører noen si igjen. Ja, ta lærdom, jenter. Ta lærdom av det her. Men det er en reell tanke, på en måte. Men jeg tror nå tror jeg den ligger død. Nå skjønner du det. Ja, jeg skjønner det. Ja. Åh, herregud. Nei, men du, vet du hva? Det er så bra at du snakker om de tingene her, tenker jeg da. Jeg er veldig for åpenhet rundt alle psykiske lidelser, så jeg er veldig glad for at du kan fortelle det, fordi jeg tror det er ganske mange av venninnegjengen her som sliter med det samme. Jeg brenner så for psykisk helse for barn og ungdom. For eksempel det at noe jeg virkelig har tenkt på i det siste og tenkt å ta tak i, det er at hvis man, la oss si at man er
en jente på 13. Mm. Man har det vanskelig, man sliter kanskje med angst eller spiseforstyrrelse eller depresjon. Mm. Og det jo så mange som gjør det, og så store mørketall. Så for at de skal få hjelp, så må de kanskje da gå til læreren sin og si jeg trenger et møte med helsesøster. Så går de til helsesøster, og så får de et møte der og sier jeg sliter med det og det og det. Når de endelig tør og klarer å åpne seg, og da har de kanskje ikke sagt noe til vennene sine engang eller til foreldrene, så sender helsesøster brev til foreldrene og sier at barnet ditt har det vondt sånn og sånn, kanskje vi skal få mer hjelp. Så må foreldrene ta kontakt med en psykolog for at, eller BUP, for at barnet ditt skal få hjelp. Og da kan det ta 3 til 6 måneder før du får hjelp. Det jo et halvt år fra man tar det steget og tør og si at jeg har det vondt inni meg. Det synes jeg... Og et halvt år drit lenge. Ja, det kan jo... Det kan faktisk bety liv og død for mange. Ja. Og, så det jeg virkelig brenner for, det og jeg skal i hvert fall prøve å gjøre det jeg kan for å få endret på at det skal være mulig for en ungdom eller et barn da, å ta direkte kontakt med en med kompetanse som man kan snakke med. At det ikke må gjennom en sånn lang system. Ja, jeg driver faktisk å jobbe, men det ikke for unge egentlig da, som du sier, som på en måte ikke er myndig enda. Men jeg driver faktisk å jobbe med en app som skal gjøre det enklere for folk å søke riktig hjelp fort. Det er sant? Ja. Fordi jeg har også kjent på akkurat det der, at når du først, du har gjerne kjempet ganske lenge før man ber om hjelp, man vil jo gjerne klare ting selv. Og når man da til slutt bare, nå klarer jeg ikke mer, nå må jeg ha hjelp, jeg klarer ikke å hjelpe meg selv lenger, så kommer du da til den der lange listene og systemer og ventetid, og da er det bare sånn, jeg husker da jeg fikk den lista slengt i trynet, at du må ringe rundt til psykologer selv, som har rare åpningstider og alt mulig. Da var jeg sånn, ja, men da må jeg nesten bare dø i stedet. Jeg klarer ikke det. Da føler man seg jo enda verre. I hvert fall hvis man får beskjed om at det ikke er tid eller kapasitet, eller da føler man at det her ikke er viktig nok, eller en tanke som jeg vet mange har, for at etter jeg kom ut med at jeg hadde slitt, så har jeg fått masse Facebook-henvendelser. Og når de kommer til meg på gata, og så er det masse tanker og spørsmål, og som jeg får min vei, og da kan det også være at kanskje ikke min sykdom er reell nok til at jeg skal få hjelp. Jeg vil jo ikke ta plassen til de som virkelig har det vondt. Og det Nei, men alle skal få hjelp. Ja, alle skal få hjelp, og alle teller, og har man det vondt, så må man, sånn som, ja, er man over 18, så har man mulighet til å i hvert fall ta kontakt. Det har man ikke når man nevner. Men sitter ikke du også i en sånn der senter for spiseforstyrrelser? Eller sånn, IKS. Ja, IKS. Ja. Der er, når jeg har mulighet, så sitter jeg og tar telefoner der. Ja. Men i det siste så har jeg ikke hatt rett og slett fysisk tid til å være mye der, men likevel så har jeg mine faste som tar kontakt som jeg prøver å hjelpe da, som jeg aldri har møtt, men jeg stiller opp for. Det er bra. Gjennom sosiale medier eller noen har telefonnummer mitt. Så bra. Det er bra. Jeg også prøver så godt jeg kan å hjelpe alle som sender meg snapper og prøver å bare liksom sende de dit de skal, på en måte, så går man. Ja, man vil ikke at noen skal føle det man føler selv. Så. Nei, ikke sant? Det er bare, nei, helst skal folk få slippe, tenker jeg. Ja. Men du, det var veldig godt at du snakket om de tingene her, men jeg tenker at vi kan jo ikke bare snakke om alt som er dritt. Men det er jo positivt også, for vi sier jo at vi er villige til å hjelpe folk til å få det bedre. Ja, og det er bra. Ja. Ja, det burde være flere folk, hvis dere føler litt truffet. Så er det bare å hjelpe folk rundt dere også. Det oppfordrer vi til, ikke sant? Ja. Men du, på tampen akkurat rundt det, er det noe du på en måte følte at du skulle ønske at folk sa til deg da du var syk, liksom av venner rundt? For jeg tenker, det er sikkert mange av disse jentene her ute i venninngjengen vår, som kanskje har noen, de kjenner noen som sliter. Hva skal man liksom gjøre? Skal man si som, hei, jeg skjønner at du har bulimi, liksom, jeg ser at du kaster opp, eller sånn. Hva skulle du ønske at det ble sagt til deg, for eksempel? Det som var ekstra kjipt, det er jo også
eller på den tiden, det var jo at jeg hadde ingen venner. Jeg ble mobba. Var på eliteskole, så jeg hadde ingen å prate med. Sånn. Mm. Jeg husker jeg fortalte det en gang til naboen min, som var litt eldre. Og hun fortalte det til foreldrene mine, og så fikk jeg eventuelt da hjelp. Men hvis du ser noen som sliter, som har det vondt, så ser dere på skam. Ja, ikke sant? Elsker skam. Elsker skam. Yeah. Der ser du at Vilde sliter med et eller annet. Mm. Og da prøver Nora å... Hallo, jeg ser at det er noe vondt her, og prøver... Kommer med matpakke, og... Ja, og prøver å liksom si at det er ok å spise, og jeg ser at du har det vondt. Mm. Bare det...